Hei, jeg heter Sivert Bakken. Jeg 18 år, kommer fra Lillehammer og driver med skiskyting på NTG Lillehammer. Mine beste resultater to gull og ett sølv på ungdoms-OL og NM-gull på hjemmebane. Mitt forbilde Marte Apekad. Jeg kommer ikke unna han som skiskytter, så han en komplett skiskytter og har det som trengs, og han har full kontroll på alt han driver med. Min heiagjeng venner og familie. Det veldig viktig for meg når jeg skal satse på skiskyting. Det gir meg støtte og gjør at jeg har lyst til å fortsette med det. Mine mål for fremtiden å bli fast inventar på norske skiskyttelandslaget og i tillegg bli verdensmester.